Veldig kult, ass. Da Mjøsa. På bumakecamp. Lager i kølgrop for å varme et emne senere. Varmebehandle hele emnet. Samtidig, lik varme overalt. Så har vi kult og gropa, tenker jeg. Og så det vel en krigsbø av engelsk langbue vikingpika. Har du tatt bilder av fuglene? Nei, jeg har ikke det. Ikke enda. Bare filme hva folk holder på med. Emne på gang. Alm, deilig ask, et eller annet. Så har vi bålet. Her har vi lagd bek. Skal vi se. Resultatet her. Dette her bjørkolje fra Never, hentet jeg skaven her. Nå begynner det å se ut som en bumakecamp. Det så kult. Du skjøter en video? Yes. Okay. I was just saying now it seems to look like a Bowyers camp. Yeah. You agree? Definitely. Alt mulig rart. Og så det trabbur og tomahawken og spikeman og glassfibergreier. Slunner her, og så blinker jeg. They probably can fit my bag. Ja. Skal jeg filme deg når du drar av buen? £110? I love that sound. Yeah, it's nice. Yes. Really nice. You gonna shoot? Yeah, the target. Okay. Should I pose? Do this? No, yeah, just do your thing. Archery stuff. Yeah, archery stuff. Just do it. Okay. Ah, very nice. How heavy is the bow? 110 110 pund. Åh, hvor sikkert det? Sånn er det. Så fra 100 pund, så må det gå sånn 110, 120, 130 litt, så. For da blir det mye større steg da, da. Thank you.
like Sunday morning. They have radio controls. Daniel, nå er det ganske sykelig idyllisk her, med den solnedgangen. Det er greit. Nå er det veldig ordentlig. Det er det. Ja, for faen. Vi later som i hvert fall. Vi later som i vanlig. Han var en nylig her, altså. Neste år, så må vi tilbake. Brandpiller snart. Good idea to hold the arrow in the hand when you're just waiting for it. Ja da, gå fram. Kan noen hende på for meg? Ja. Funker jeg da, vet du? Idi sjuta. Så här, köra upp I rämmen idag. Poängen är att vi slipper på tallet 3. Gå till släpper då. Är det det? Ja, gå helt ner på stranden då. Ja, gå på stranden. Kan vi gå föran det? Vänta, jag är inte klar. Nå kan man ikke bli klar. Okay, vi slipper på tre. Ja. Okay. Det lurt på å ikke trekke den opp før tallet 2. Det kan bli varmt på tinga. Klare? Ja. Okay. Opp med bua. 1, 2, 3! Åh, jeg fikk ikke slå. Det kan faktisk være denne formen. You can actually make a fine flight boat. Make real, really narrow tips, and it can throw really far. Easily. I should take a knife and a stick and just do something. Wake everyone. Or just watch everyone else work. This is hot. Flame arrow in this field would look just great. Many. Yeah? Why would they? Yeah. Det noe som tag, for at det sånn tre der som sånn lite, men likevel for stort for å ta med. Ja, jeg har sagt. Det er knivøkse, sagt. Har du sagt?
says shooting the new warbow. Just made it yesterday. It's all done. Hvis du lager sånn haskava den der 120-pinner som du lagde, Frode. Det bare å dra til, eller? Prøv å dra den på 30 først, første gangen, så ikke den helt utfyllet. Dritt? Ja, prøv den der. Ja, ja da. Ser ut som du har klart å lage deg en båga, gitt. Jeg synes det ligner. Buve. Ja, det her... Du ser at det ulver. Det var sånn der smådrag på bua. Ta den nå, du. Prøv et... denne pila. Den kan jeg dra ut. Prøv et hele pila på. Ja da. Kan dra den litt igjen til. Ja, den har hatt så mye. Ja. Kan jeg prøve den der standardpila med den, eller? Ja. Hey! Det veldig fin, og ikke sånn voldsom som den har lånt, liksom, i... For den blir, når du drar den så langt som jeg gjør med den jeg har lånt av det, så blir den så veldig sånn... Ja, den stopper opp. Den her lengre, vet du, så den får med jevnt drag hele veien. Den Nå sier det snart plask. Ja, ja. Det var 50 gode den med bløythuset. Mm. Unger, Johan, slapp av. Ja, den blir jo fanget gulleier, og så blir jeg litt ivrig, og så plutselig er jeg ute. Ja, men den bryter litt da, når jeg skal trenge den opp. Trekke den opp, da. Trekke den opp. Ja, litt motbøy, faktisk. Sånn kjenner jeg, eller totalt sett. Ja, jeg har litt det. Denne klarer du å skyte med, Daniel. Det den siden her som kommer i seg når du strenger den. Tror du? Skål. Det skal gå bra, da. Ja. Den her, da det kommer godt... veldig fin greie her. Hvorfor raper han? Hvorfor raper du, spør jeg meg? Det bedre å få ut luften sånn at den ikke går ned i magen og kommer ut som en tromp. Ja, ja, det sant. Nei, nei, det ikke bare Det noe annet. Funker denne teknikken til Daniel? Bra vi får feste den på tape, da. Mm? Bra vi får den på tape, da. Ja. Veldig tøft. Skal jeg skyte den? Ja, da blir den.